Steinberg, hva har dere tid med? Vær så god, jeg står bare og venter på deg. Dæken, det var god service der. Hos Nikita er det alltid god service og gunstige priser. Se, men hva er det slags shampoo du bruker? Jeg bruker sunnlighetssåpe. Hva for noe? Ja, du har kanskje ikke så mye greie på såp og den slags, men det staves S-U-N. Nei, det kan du ikke bruke. Du må bruke den her. Den er kjempegod. Nå koster den 250 kroner. Du får for tung. Jeg setter den bare her. Nå? Hva er det jeg ser? Ja, jeg håper du ikke ser måten. Jeg ser flasse. Jeg ser masse flasker og sykona ditt. Ja, men du er ugift, altså. Ja, det blir du ikke så lenge hvis du bruker fantastiske midler. Det koster 650 kroner. Du får det for 600. Jeg setter bare her. Ja, du vet vel hva kvinnfolk har det. Ja, det gjør jeg. Se meg, hva slags styling-produkter bruker du? Nei. Ja, sånn som får håret ditt til å ligge så fint. Jeg bruker brylklær. Nei, det må du ikke bruke. Jeg har en bitteliten flaske her. Den er kjempegod. Du har jo kanskje på tilbud. Den er på tilbud. Og den setter du der. Den setter her. Men jeg synes jo det at du er jo bitteliten grå. Ja, da har du kanskje et hårfargingsprodukt. Det har jeg. Og det er på tilbud. Det er på tilbud. Ja, det setter du der. Det setter jeg her. Ja. Vær så god. Det blir 1730 kroner, men du kan få det for 1700 kroner. Ja, de sier 1750. Vær så god. Takk skal du ha. Tusen hjertelig. Velkommen tilbake til Nikita. Så jeg ikke hadde peiling. Men hun glemte å klippe meg.